Takk for det, president. Norden har jo hatt et energisamarbeid i ganske mange år, og kraftutveksling faktisk helt fra 60-tallet. Nå ser vi en mye mer ustabil energisituasjon i Europa, i verden. Vi ser at Putins krig i Ukraina har bidratt til å forsterke det ytterligere, og diskvalifisert Russland mer eller mindre som en pålitelig leverandør av olje og gass. Og vi ser en krevende situasjon med både høye priser og et ustabilt marked. Og så tenker jeg at det vi ser fra Nordens side er jo at det samarbeidet vi har hatt i Norden har bidratt til stabilitet over mange år. Så spørsmålet er jo hvordan samferdselsministeren er miljøskadd på akkurat det området, sier hun. Man har hatt 8 år i den komiteen. Men hvordan tenker samarbeidsministeren seg å jobbe med dette her innenfor Nordisk ministerråd? Og hvordan kan Norge ta en ledende posisjon i arbeidet med et godt energisamarbeid i Norden? Statsråd Tvinnereim. President, jeg takker representanten for et viktig spørsmål. Det er nå vedtatt et nytt nordisk, nordisk energipolitisk samarbeid. Et program for dette som gjelder perioden 2022-2024. Og det er klart at i lys av den situasjonen vi er oppe i, så blir dette arbeidet desto viktigere. Så situasjonen som følger av Ukraina betyr at forsyningssikkerheten og energiprisene blir desto viktigere på vår nordiske dagsorden. Det handler om utveksling av informasjon, og det er jo et nordisk prosjekt om forsyningssikkerhet og priser som blir enda mer relevant nå. Og så er det viktig også å understreke at dette samarbeidet på elektrisitet, det er tillitsbasert. Så det forutsetter en veldig god kontakt mellom hovedaktørene i det nordiske elmarkedet. Det inkluderer selvfølgelig departementer, men også regulatorer og systemoperatører, og det vil bli viktigere i tiden som kommer.